Hei og velkommen til en ny episode av Learn Norwegian Naturally. I denne episoden skal jeg snakke om norsk sommer. I Norge bruker man ofte begrepet fellesferie. Dette er betegnelsen på en periode I løpet av sommeren da veldig mange I en bransje eller bedrift tar ferie samtidig. Denne perioden vanligvis de tre siste ukene I juli, men det opp til hver enkelt bedrift å bestemme når ferien skal være. Fellesforbundet og Byggenæringens landsforening, BNL, kommer hvert år med en anbefaling om når fellesferien skal være. Ferieloven, en norsk lov som handler om ferie, sier at alle arbeidstakere har et krav på 3 uker med sammenhengende ferie I perioden 1. juni til 30. september. I tillegg får arbeidstakere utbetalt feriepenger. Hvor mye man får I feriepenger avhenger av hvor mye man har fått I lønn året før. Norsk sommer kan være så mangt. Det kan være fint vær, en glittrende sjø, sol og varme. Men det kan også være lyn og torden, regn og hagl. Nå kommer noen klipp fra Norge. Her kan dere se det norske fjellandskapet og den norske naturen.